5, 4, 3, 2, 1. Kjør. Det er ikke noe pågang i vangas her. 3 venstre, trang ferie, stå ved stort gupp, 160. Kort 4 høyre, over krøn 50. To høyre I veidele, åpne lang 30. 4 venstre, halvlang 30. 4 høyre over krøn, lang 60. Hold høyre over krøn. 4 venstre pluss lang. Og så har du 3 minus og åpner ekstra, ekstra lang 80. Denne lang. Ja. Høyre over krøn, 100. Nei, 60, unnskyld. 3 høyre, 60. Gupp over krøn, 100. Gupp over krøn, 50. Åh, I helvete! 5 høyre minus, 50. Krøn, 80. 5 venstre, nyper over krøn. Gupp, hold inner. Der er den. 250. Gupp, 60. Gupp, 5 venstre, ekstra lang. Kjør. Gi på. Nei, gi på. Hold kjeft. Det dritlangt der. Jeg kommer ikke nesten ikke forbi. 5 venstre, ekstra lang. Nyper 4. Denne nyper 4. Seks høyre over krøn, 60. 5 høyre over krøn, 150. Hva skal du gang igjen? To biler. Bare kjør. Ja, men jeg må bremse når det varselregant. Ikke når det ikke I veien. Jo, jeg må det for det. Gupp krøn, gupp 120. Krøn 150, skikane. Inngang venstre. Ja. Fire venstre, halvlang, 400. Tre høyre, gupp, krøn, 30. Liten krøn, 60. Her det gupp og krøn om en annen, vet du. Ja. Fire venstre, lang nype, 3, 200. Usynlig gupp, kort, 4 høyre, 150. Krøn ned, 30. 4 høyre, 30. Varning. Stort gupp til gupp over krøn, 100. Gupp, kort, 6 høyre og stor krøn. Her de verste. Yep. Ja. Jeg ikke ferdig noen 4 venstre, 80. Krøn, varning, 50, skikane, inngang venstre, skikane, inngang venstre. Mye bedre nå. 4 høyre over krøn, halvlang 80. Krøn 80. Krøn 60, usynlig gupp. Krøn. Og så det en 4 venstre. Ekstra lang over krøn, 150 og mål. Her det bare å gi på. Nei, det så jævla glatt her. Jeg sporer som faen. Nå kan vi gi på. Så har du en gupp 100. Morten. Oi, oi, oi. Ja, men 150 om morgenen.